Men just når sjogen kvalt, hva er det? Jo, til Hjørtis og til Jørgen Frans Jørgensen. Det kom en vidsjogen kvalt, det kom en uvavon her til enda i 18 nu. Annars hadde jeg ferdet seg sin rundt det senest i årene, men det kunne jeg fortelle sin til om. Velkommen Hjørtis. Takk. Og velkommen Jørgen Frans. Takk for det. Velkommen sin nærmere mikrofonene. Hva man være det viktigste av oss som er kvalt? Det viktigaste. Ja. Ja, det som vi kom att snacka om kvalitet om Jesus så Amen. Ja. Hever han alltid vært en pastor til livet? Nej. Alltså jag kan bara säga för mig att alltså och det kan det så att han kallar mig badnarna. Det sa jag inte men det var ung och bad. Men vi bor i Grönland och i 71. 71 bor vi uppe i Grönland. Tu og foreldrene, eller tu? Nej, familjen. Okej. Ja. Alltså vi är 82 smådröntjera. Ja. Vi var flott upp till Grönland. Och bo här, alltså Jan Frans arbete är fullt slut här uppe. Och jag är så nog jag passar dröntjena där. Och vi levde då ett vanligt liv, alltså jag vet inte hur man ska säga alltså. Men det var här jag upplevde det kallet från första tog jag alltså. Så konkret att jag minns vad det stod i. Og i Grønland? Uppe i Grönland. Ja. Ja. Jag kände inte när folk där uppe men jag stod och flåste i äppler vid köksbordet. Ja. Då kom en spårning till mig, alltså jag tycker att människor kan ska vara kattla på imiska matar, men jag mer var det så att det kom med en stod och flåste i äppler. Så kom en spårning till mig och det blev att det löjve berätta. Löjve berätta. Hva var det vart da? Jag var, ja, vad jag var en i 80 år. Och här stod jag och allt ruttläst upp för mig hur dagligt det är mer gick. Alltså vi är för upp på morgonen och passa i huset, passa i dröntjena. Och jag passar i det dagliga, allt det vanliga. Och det som spårningen blev bara så intensor. Löjve berätta. Och det blev som en sån långsål innan i min hjärsta om att det är alltså. Vad är detta för näka? Men jag stod här. Ja. Och så fyllde till tankarna kom och jag har upplevt att jag var här mittenfolk här uppe i Grönland och jag har hört. Och det kom till mig som det första. Jag har hört om en familj som var utsänd som missionärpar uppe i Jakobshavn. Vi bor i Jakobshavn. En där dejliga lägenhet. Jag har hört om ett par varför folk snackar om ett par så var det något som jag kände en sån förhållningslighet i vresner. Och det har brett i mig varför tog att det lyckas som att ha flännet som pärnorna. Var det försk? Nej, det var svensk. Ja. Och jag kan minnas att kvällte så blev det man för nekv. Så säger vi så folk som det var samma vi att ska det se att det som hese människorna trycker på. Det trycker vi är eisen på. Jag var ofrälst. Finns du vet nej? Ja, det har brest i mig och så var bara min tanke om att komma i kontakt med det här. Ja. Det kom så en kort att jag uppsökte det. Ja. Ja. Det nejen var och i mig långselen var efter det sån här antaliga som inte kunde få täck och illa. Jag kunde inte få svär på den spårningen löjve bara detta här. Ja. Och så uppsökte jag det och vi fann oss hemma beina vi. Och det var inte värren ganska vimmar till det visste inte för jag stöv var i. Men det bor hos hemma vimmar. Jag tog min första mannakotten som jag aldrig glömmer. Jag aldrig ser mannakott. Och det har varit ett år som stände Johannes 15, 16 vers. Ikke tid til å ha utvalgt meg, men jeg har utvalgt tykkun, og jeg har sett tykkun til tess at de skulle færa
og ber avvøkst. Og at avvøkst og tykkere skal være vi, til tess at feiren skal gjøre til gong kvæti så bygge han om og i navnet min. At det var første året som vi tok. Og det gjør meg virkelig godt. Jeg vil se meg med det. Så jeg kjente at jeg høtte og nække av tog svære som jeg trångte til. De åtte da. Ja. Og de driver og arbeider for Grønlandet, altså de delt og klæger ut til de som ikke høtte. Og de høtte sundagsskola. Og de høtte andakter av Edlesheim. Og jeg var vi. Jeg var vi og jeg sånn her. Vi sang vet dem oppe i Edlesheimen og delte forskjellige ting ut, som man vet dem. Jeg var vi og hjelperarbeidene som de høtte. De hjelpte de bøttene som høtte foreldre som var alkoholikere og sånn, drukk og negg. De hjelpte dem altså. På negg var imenska mater. Som tok det tilsyn, og andre gav dem klæger og vaska av dem. Og jeg hadde omsorg. Og det var virkelig deilig. Jeg kjente det å være der her. Men jeg kjente ikke hvordan skulle bli frelst. Det visste jeg ikke. Man helt som en vanlig føringer. Jeg vet ikke hvordan mennesker også, men jeg halte nek også som er at hvis man kikker så han ble vel. Og før han til kyrkje til å møte, så får det noe genka. Så tenkte jeg to. Ja, det var min første opplevelse, min første kall. Altså, med mest jeg god, virkelig sette meg en spurning. Ja. Og ville meg til. Jeg nærmere du husker om hva kan det ikke for hvor du opplevde at det Ja, altså, at han og du, jeg tenkte at da jeg var baden, så kan jeg minnes det, da jeg gos år ble tala, eller da jeg sanger, andelig sanger ble sungner, så kjente jeg noe bildest inn i min hjerte. Jeg kan minnes da papi og mamma sunget til møtene som var i utvarten, godstjenesten her. Så kan jeg minnes som 6 år gammel at jeg krep meg under båret, og jeg ville ikke at jeg skulle suge at jeg græt. Okay. Men jeg ble så rørt av det, jeg minnes det. Ja, som baden. Så jeg vet ikke om sånn langselen har vært her, og så, ja. Men dette kom så. Så klart til meg, altså. Kjøpt inn i det, det var en langsel. Yes. Ja. Men du liker han ikke i ødelig mennesker? Jo, det råkner vi han gjør. Det stendte jo evenleiten. Lagt, og det vet du nå, ikke? Lagt ned i mennesker. Ja. Og tror han var så sterk. At jeg gjør det alt for jeg vil se meg vi som mennesker. Det var eneste steg som jeg heier her i år, på Grønland. Ja. Alltid at hun kanskje lykke nevne at her viser hvor viktig det at bøttene være hva skal man si utsett eller komme ut for at høyre Guds ord. Ja. Altså, for det er jo sundagsskole, så hvordan tøyninga mye det selv om du kanskje ikke ser avvøkstene. Vi har et øyelig godt døme om et arbeid som bærer avvøkst. Flere år siden. Ja, jeg kan minnes som et løyde tildragelse fra mamma. Og det fra badnårene av at vi bladde bena kom opp på morgenen, så gav hun noen etter Sverige. Boja meg løydsynder til å befalla meg Jesu hender. Ja. Det sitter eisene fra badnårene og ned. Ja. Og jeg tykker det var virkelig godt at hun gjør det til. Ja. Kan man oppmuntring bare til de som får oss i sundagsskolen, men eisene til foreldre. Absolutt. Omga du for ofte at også om Jesus, bia for bøttene. Det er løsvikt. Ja. Og det gjør resultat. Så du er glad for Jakobshavn? Ja. Hvordan gikk så? Nei, så var det til at, som Jørn Franska forteller om, at han ble sjuker og vi nådde oss hjem. Ja. Og det var rævlig kjent, og det var ringt til meg at jeg er ikke ved at det er. Det var det. Jeg kom til det lukket som til senest. Jeg var jo stadigvæk ikke frelst. Det var ikke for løst i meg, altså.
Men så kom jeg hjem til Førjar, og vi hadde han også ringt av det, som han skal fortelle seg at han var sjuker, vi hadde 2 små dronjer, og mer langtes at til Grønlands, han da sier. Jeg var borster i 3 år så at jeg følte meg sinte fremmedene og kom hjem etter. Og jeg visste ikke hver jeg kunne oppsøke nekran som jeg fikk etter her. Jeg la og meg stadigvæk, sånn langselen. Og neien var så stor i meg at jeg drøftet etter vi Jørgen Frans, og han sier vi med, ja, jeg vet at mamma ble omvendt. Han rønte å hjelpe meg det beste han kunne, men jeg tenkte, ja, han sikkert ved å kikke seg nok bedre enn det. Det var tog han sier, så avslappet, og jeg hadde så ringt. Ja. Ja, så sier jeg bare. Men så minnes jeg for hjemme en forretningssurvey. Her stod en kone, hun har rodler i håren, og så sier vi henne, men så skal man suttje at han nå, sier vi henne, hvordan bare til 2 har rodler i håren, en irskan det. Så sverer han at, hva så skjer det misjonsvika, sier hun. Og det var akkurat som, her skal jeg. Amen. Og jeg får. Du kan atle får. Jeg var akvariumøt. Og jeg var i slugare salar nei. Så jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre. Og jeg hørte båtskapen, jeg hørte vittnessporene. Og ja, så fann jeg jo det av tog som ble forkynnet at som et år sier, man tror ved hjertan. Jeg tror så innerlig på Jesus. Og så er det her at man skulle gjøre til han. Ja, standa vid til som man tror jo. Og god har lov, det fikk jeg lov til det sørste kveld i misjonsvikene. Jeg reiser meg opp og bekjenner Jesu navn. Og da fikk jeg lov til å lese at det verset breit og innan nøye vantjer, og Jesus er med meg. Og det var virkelig en forløst. Det var godt. Det var godt. Ja. Helt i undret da. Altså, da fikk jeg lukket som jeg. Altså, det kjentes virkelig noe som jeg måtte gjøre. Ja. Ja. Men så vil jeg litt, djevelen sier beina ved meg, da jeg sett meg nye gjørs, hva til du nå gjørst? Kan du standa ved det her, som du har sagt? Men Gud er så fantastisk, altså han var så fantastisk, og det er så ikke det. Han har planseret en eneste tryggvande bror som jeg kjente personlig. Beint at han fyrer meg. Og han rettet seg fram og pikket meg i økslene og gjør hatta var virkelig godt å høre. At han hadde vært vittne. Ja. Og det er noe som gav meg mødatter. Ja. Ja, det var virkelig godt. Det var virkelig glad. Jeg var så mød. Som jeg strøst og gråte, altså. Jeg var synd, altså. Det var virkelig godt, ja. Fikk du fri til alt det? Ja, det fikk jeg helt sikkert. Det fikk jeg, og jeg har kjent han fri en lykke søya. Jeg har omgant og yvast om at jeg er frelst søya. Det har vi ikke. God have lov. Amen. Ja. Ta seg med Jesus som møtte Saul. Ja. Han møtte Ja. det her, men ikke også som Sørvei. Ja. Sandavai. I Sandavai var støtt. Ja. Ja. Så her kom friren inn. Ja. Og han er veldig så igjen. Ja, det er pura Halleluja. sikkert. Jeg har omgant yvast om at jeg er frelst og så. Her kom Jesus inn. Ja. Synne fri. Ja. Han kom virkelig inn i mitt liv, ja. Og Til nekvar så, ja. Og opplevde du Jesus. Han sa det nærvær, så kom hjem. Ja, så kom jeg hjem, og så begynte daglig dævren, så man hei omgang av råføra seg vi. Og jeg får hjem med misjonshuset i Sørvei. Her sjåd han 5-6 folk. Og jeg la ikke ut. Hatt er det som jeg skal heve. Amen. Og her skjer det sammen vi som folk om. Og settene så kom onker av og til. Jeg kan minnes en kone sier ved meg, jeg kom bare ut av forvittnes, og jeg hørte at hun begynte å prætika.
Sier Greta kona. Ja. Hon deilig frelst, hon ble frelst Ja. når tog at han har, jeg vet ikke. Jeg prætika, sier jeg har ikke prætika. Sier jeg. Jeg har bare vittne om Jesus. Ja. Men ta vi år så få, ikke sant? Så det var en mannen som sett at han fyrir meg i Kjønsviken. Han kom ut på besøk til meg at han var. Ja. Og han bes hemma vi og eisene. Det skal han virkelig ha takk for. Men så opplevde jeg eisene en av tog at han var til at en illeverste, det var kævarråk utanfor. Altså, jeg minnes det så tydelig. Nå kommer en kone, server ned til min og ja, jeg tykker god virkelig leit igjen. Det er langtest etter meg. Det er langtest etter å ha samfellet ved det tryggvand. Og jeg visste ikke hva det var, og hvor det var. Og så minnes jeg at konen kom ned til trappen der. Nå har vi så lenge trapper ned til husene. Så jeg så han helt her nede fra venen og lykke opp til åkken og hukse hva hun måtte velge. Og jo, så benker han på jeg fer ut, og så sier hun meg, jeg kommer, for jeg bjør der er husamøte, sier hun. Husamøte, sier hun, det skal du ha takk for det, sier. Og det var virkelig godt. Jeg får så husamøte. Hver kommer vidt om husamøte, jeg som får av folkene, eldre folkene. Men det var virkelig godt. Det var det eneste langtest etter det å være sammen vi mennesken som tror på Jesus. Hver det var og hver, det gjør det meg ikke mån. Det var det. Ja. Jo, som han der mannen som retter seg frem til den og møter noen. Ja. Han lær ikke bruke av herren ta. Ja. Han kom hjem og besøkte deg. Ja. Hva er det viktig da? Øyelig viktig. Det var virkelig godt. At man så tryggvande tårer at Ja. reagerer sånn før. Ja. Så ikke så en oppgave. Ja, og jeg snitt av kona som kom og bjør Ja, meg, altså, å være vi. Ja. Ja. Jeg hadde Per i Grønlandet, svenska. Ja. Jeg har tatt samband vidt til så igjen. Ja, det nå har vi ikke samband med. Jeg har samband med det ødel årene, og det var hjemme til åkken en tver, trodde jeg fikk. Var det her? Ja. Det, eller hvordan langt blev det her? Nei, det var ikke sånn jeg var at at vi var ferdig herfra. Nei. Ok. Ja, det var herlig å høre, og så tror vi kanskje hatta og nok annet sættene. Og jeg fransk skal eisen slippe fra med alt. Men lad dere det en og hver som syter nå hjemme og vil det yngste at kunne oppleve det her. Ja? Hva kan du si? Hva skal til? Oppleva, kan man det? Jesus, jeg ble frelst, jeg ble løster. Altså, hva skal til? Ja. Altså, det skal bare åpne sitt hjerte. Ja. Og lete Jesus komme inn. Ja. Simpelthen. Ja. Det han ønsker å komme inn til oss og forvandle oss liv. Ja. Og det var Iva lest av kvalitet til resten. Ja, jeg tog ikke å gjøre noe, men det som jeg gjør det var nok. Ja. Jørg Frans, du slapp ikke inn i midtelen her. Du har fortalt det, men du har tøyt å fortelle. Ja, altså... Tyk for til Grønlands? Ja, vi får til Grønlands. Jeg begynner selv arbeid. Jeg begynner faktisk av Flåvadlen Vavon. Ja. Arbeid til en dansk firma som det var litt når jeg gjør den første terminalen og tårnet i Flåvadlen. Ta arbeid i Tjataimen, og så tar jeg så flott til Grønlands. Så fyllde jeg vi. Og det var vi 1935. Det var jeg opp første fer. Og jeg arbeidet så Tjataimen, og vi får 5 år i Tjataimen. 17 for så arbeidet jeg en privat dansk meister oppe i Jakobshavn. Og jeg tar for arbeidet som privata meisteren. Ta sett jeg som en trade for jeg fer oppvatten. Jeg var ferden hjem, og alle mer bliva. Vi blev i Danmark et år, og så alle vi der ferdig følger etter. Men ta fikk jeg tilleggs om å komme opp til Grønlands,
på grund av en av time som arbeidssammer vi, han ble en sjuker, han er i brott sunter, og så sportsmasteren om ikke kunne komme opp på det Grønlands, og så sier som han er treit, altså, jeg får unga vi utan for familien vi jo. Og det var ikke problem. Altså, jeg ble kom så opp på det her som utsendte håndverkere, vi familie. Og her fikk vi denne deilige utbygg og bekvøy, og her var vi fra 1970 og lykke, vi var her oppe i øy. Så jeg var hjemme 72. Men her, jeg har øyla godt å være, til å si, ja, deilig land av være, men andalet, her, må jeg si, her kjente man ikke man så ikke til det, det eneste som man visste om, det var akkurat dette bære som gjør det snakket om. Hvordan var vi her med Hjørtes opplevde dette som hun forteller fra? Altså, jeg kjente så, her er mævren som, her er misjonspær, ja. Han mævren, han arbeider i samme firma som jeg. Til å si at han, masteren som er danskeren, han hjelpte Taimon, han bodde tatt vidt ham, han hjelpte honom for så vidt vi at teka han i arbeid, han hjelpte til vi har rodda og så firefallande arbeid, ja. Og antallet, ja, må jeg si, ta visste jeg ikke om som så her oppe, tror jeg. Så jeg sier han, her oppe, det var arbeid, man arbeidde 14 timer døgnet, det var ikke annet man i tanken om arbeid. Og opplevde, leid du mest til nækka av oss nere som hentet vi Hjørtes? Jo, altså, jeg følte vel vi, og vi tås av seg man Hjørtes om det, men jeg skilte det ikke, det må jeg innrømme. Nei. Skjalten til at jeg som små dronker, platt jeg kom en ekkel møte, jeg hadde en abba som var en trofaste møtegangare, og som forkynna i Guds ord. Papen min, han ble frelst som unger, men sattne halde han var ikke så ugen, men jeg opplevde så kvarfall det at han var heimplaneren ta var jeg vidt til at være om han, og hørte han gjort det til han for at han takkar Jesus. Det som helter inn i deg, ja. Det som helter inn i deg, Amen. Ja. Hva det hendte i Grønland til Grønlandsheim? Ja, det hendte til at jeg ble sjuker og fikk et vanlig halsbetennelse. Og jeg fikk penicillintabletter og tog det i hverandre tog, og det hjelpte jo ikke. Så ble det at lakten seg vi måtte være hjemme, og så gav han meg, så kom en ut, her ser ut som vi bor, vi en av den dagen gav meg en penicillinsprøyt. Og jeg skulle få 6 sprøyter en om dagen. Og det gikk godt de første 6 dagene. Men den sørste dagen, da kom han ut, og det fristet henne. Den dagen fristet henne, ja, lengt i 30 grader. 38. Hvordan er det? 38 grader, ja. Og dette konefallet, dette kom til gongo. Vi penicillin i tasken. Og det var cirka en halv time jeg genga fra sjukhusene ut til der som vi bo. Og jeg minnes da hun kom inn, og hun trodde ikke at det var angst. Men hun kom og tog sprøyten opp, og det var ikke hun som platt jeg sprøyta, men det platt jeg være en sjukpleierska. Dette var en som arbeidet som gjerne med, og hun var ikke lært denne, som hun kom inn, og hun kom, og hun gav meg så sprøyten og lære, og så fattelig om. Og jeg la lovleiser, det arbeidet på meg i 3 kvarter, og det fikk jo så fra lov og meg atter, at jeg fikk kost meg om det sjukhus. Og ta var meg, altså lungene, de var
Ja, det var stått til å bresta, og med boken av meg var fått luft, og jeg var vi, altså. Jeg var vi kvälast. Bröstkassen var ordentliga böllen av det ut, alltså. Ja. Og här arbeidet på mig og sjukhusen her, jeg lå her, og så finget jeg døftet det nye. Jeg ble så litt kjent her. Jeg lå her i en heila måned. Av og til, altså. Jeg slapp livsomkring det, og så fikk jeg seg anpadlen etter, og sendte jeg etter sjukhusen. Så til enda så ble vi sendt til godt opp, og her la jeg sjukhusen i heila måned. Hva der kan han vi på kryss og tvers, og da funnet man ikke det. Så ble det ikke avgjør om at jeg skulle sendes til nye ryksoppdel. Men så sier det, vet jeg får omgang ved ryksoppdelen, jeg måtte alltid ha oppsavn at få fætter i bøtten og konene, så da vi fikk pakka, så flott vi rundt ved det grønne, vi kunne ikke fortsette her oppe. Og her føres det nye ryksoppdel, og her la jeg i en heila måned, hva det kan av meg på alle mulige kanter, og tar sødde som vi er her og ikke gjøre, nå har jeg funnet ikke det hva falt meg. Men det som vi er, at jeg kunne genga mitt, og så smalt det bare nyer. Men så fallet avgjøren at professoren som hei med underhånd, han kom inn til meg, da kvalitet så sier han ved meg at nu har vi tid avgjørende at det ikke å gjøre meg ikke det. Vi forstår meg, vi vet ikke feiler, men vi synes til at vi har en næk i likhamn som skatt, og vi får ikke gjøre meg ikke. Så nå måste du bare vende det vi, at for ettertøyene, så måste du slappe av, og du kommer av innsittlet som til invalidenpensjon, og så måste du bare vende det vi oss ned. Vi får ikke gjøre meg vidt. Og nå skal du bare få hjem til farger, og så må du bare finne det av det. Det var en Herredommer. Det var en herredommer. Og vi får kom så hjem, og hette begynte man å vende seg. Man åtte, man er kone og 2 barn, og det var tungt. Og jeg vi hadde var opparbeidet og en fortjenest da. Det vi kjente vel, og vi fikk ånga som helst stål fra nøkker. På grunn av tog. Og en sosialrådgiver i Røksoppdalen og sier, jeg kunne saktans legge en sak, så jeg hadde vært en feil som var gjort, til at det jeg så ikke. Det sier professoren. Og han sier eisen ved meg, han sier det at du skal være glad i det, sier han, at du har hele ditt liv. Det er vanligvis, så overlever man ikke det her, som skjedde ved det her. Så at dette var kjøpna man kunne hjemme. Men så hendte det som Gjørs fortalte om, at man trodde jeg så ikke at nu har man tog til å tonke i situasjoner hvert nå. Og Gjørs fortalte om at det her at hun... Hvordan hun ble frelst. Ja. Og jeg var vi møtt. Varst du? Ja. Ta i hovedet deg, ne? Ja. Jeg var alltid vidt møtt. Minnes du ta kvalitet? Ja. Som det var i Gjørs. Ja. Og jeg var hardt kattlaver, men dette var heste. November måned man det var. Og jeg var kattlaver. Det var. Men jeg heide innenfor meg selv. Og lykka til det første påskastevnen som var i Sørvei. Og det gløy meg ikke. Jeg minnes det at jeg var i gamla misjonshusen i Sørvei at jeg kjente kattle og møte. Og jeg minnes det for til møte og det var Strandja Kjør i havn som var i Sørvei og talaren til kvalitet, det var Jørgen Vågadel. Og det var en fantastisk møte. Og det var mye at så ble året gjort kjivfrutt at han var et talene. Og jeg var den første som reiste meg opp. Takka Jesus for frelsen. Det gløy meg omgang her. Halleluja. Amen.
Det vil si at det er det største som har skjedd min liv. Hva hendte? Jeg tror ikke å si det, hva det hendte. Men jeg vet bare at det skjedde en... Ja, alt ble nytt. Amen. Det er gamle fjord, og god kjørt noe nytt. Og i hans løtene, og i hans sekunden, Ja. ta det rest. Ja. Det kan jo ikke forklares da. Nei, helt sikkert. Det var fantastisk. Ja. Ja. Og det som vi har skjedd til, ja. Altså, jeg må si at jeg ble aktiv fra første dag. Antallet. Ja, Jesus flott inn. ja. Amen. Jeg fikk det, og som god lei med en oppgave, det var alt det praktiske i en andlig arbeid. Ja. Det er vi at flyta stålar til det skulle flytast, og rodde opp til det skulle roddast opp, og fyrreika, hjelpa til. Minnes du at det kvalitet gjør det? Det har jeg ikke først før. Det kan stå Yes. alla i minnes. Ja, nå kommer han. Han var så trofast och vi mera möte Ja. och så kom han själv i jök och det var ju fantastiskt. Minnes du hva han sier? Nej, det minns det jag hade i bara grät. Det er bare greit. Tjena. Yes. Så kunne de knappt jeg glede sammen. Nämligen. Det er ikke langt etter tog. Det kan stå Atlan. Men han var skårig här vad får vi. Det var inte Det problem var för inte mig. problem. Från första stund där. Og så var det år i midtelen at jeg ble frøst. Nej. Nei, det var november, og jeg ble frelst i april. Nå, Ja. så var det ikke så langt. Nei. Nej. Blir flere frelst takk kvalitet, jeg frøst? Ja, det do jeg ikke å si det. Jeg var så grulig enn jeg går opp til av meg selv, og hva det er vi. Men, jo, altså, ta vil jeg si, fra tøyene, ta byrja en nødt tøy i Sørvøy. Jeg vil si, ta hente en revolusjon av andale. Ja. Men altså, det skjedde så allmänt og det som skjedde vi med sjølven, altså personlig, ja, at man ble frelst. Jeg var stadigvæk sjuker, ja. Ja. Men vi fikk 2 brøver av byggva sjuk. Ja. Og det var fantastisk. 2 prædikemenn, eller hva? Altså, ja, altså 2 som var kommet til møte, men altså 2 vittna av. Ja. Ja. Var jeg 2, ja. At han møtte jeg kveld, så kom der nye klokkere, og så det vi til å prate, og vi så fikk vi kunne drekke om henne, og så, men det som vi kjenner jeg, det var så nytt for dere. Vi så det her prate og fikk vi kunne drekke om henne, og så fest vi dere ødel, og vi så det røkt, og så det stod etter og ja. Så burde kvar over røysen. Og ja, og så finnes det var ikke snakket for kjenne om at det at man ikke måtte gjøre det, men ta ble det akkurat som vi kom ta som en stingene, til forkjennelse ved at det var forkjennende ikke om synd. Og alt det som god ikke vi kjente, at det skulle vi legge av. Og så ble det ene man vi skulle for ødelig bøn. Jeg bygde god om man måtte løse og ur topasjon. Og det gjør vi så. Så vi halde av topassbakkene og sigarettbakkene alt av på seg, og så får vi det ødelig bygge. Men har ikke det fortalt deg om det? Nei. Ikke langt å ta. Nei. Anton Arne. Ja. Og lukka mye at så bau først her, og så var det gjort det sier, ja, men skulle ikke eis for å bygge for mer, til jeg var sjukur, det visste du ødla. Ja. Så får vi ødla bygge. Og det som vi som sier, av Louisa støvene, at jeg har en erskjo vid tabletter. Jeg har 12 tabletter hver dag som jeg skulle ete. Jeg skulle teka, og jeg skulle teka det etter klokkene. Tjekte 1 time for å bo i klokkene. Smallig om. Og lukka mykje at vi bau for oss nere, det var sent, det var ut av nottene. Jeg unga tabletter, jeg glemte. Og vi får sång,
Og morgen etter så sier vi Hjørtes, jeg tok unga tabletter i jordskvaldi, og jeg tar ikke heller unga det. Jeg gavst, jeg tok unga tabletter. Jeg var fullkomlig frugjur. Amen. Altså fullkomlig frugjur. Bæg fra tabletterna. Og sigaretterna, jeg har jo ofta lagt det av prøva i åren, eller ikke jeg var røyk. Men det var vannlest. Det gikk en tog, så var man ute det. Men frøyane tog, det er god frøya meg utrustning, har vi vært fullstendig leisrett. Jeg tåler ikke topasrøyke det. Det må jeg si akkurat mer. God har frøya meg fra det. Og han er grøtt likant ut. Ja. Ongat vi er nødt. Nei, det er det har vært med en. Når jeg får det at han har, ta for i sagt man arbeid. Ringte til laknan som er arbeidsvis ned, og hjelp på meg vi de økonomiske, sier vi hentet mot en bedre tilbake. Og jeg søkte arbeid, jeg fikk et arbeid, og begynte jeg beina veien, og så igjen har vi arbeid. Amen. Vi har mange vittnet det fra 1973 og lykka til 1998 har vi ångan det vært fra arbeid på grunn av vi sjukker. Amen. Og det er det som god gjør, det gjør en ordentlig. Amen. Ja. Så jeg vil anbefale Jesus på det aller kraftigste. Eisen Av til ene hver situasjon. han som sitter nu og hever en tørr. Ja, det er sikkert. Guds ord, det er heldur. Det er helt. Ja, det er helt sikkert. Tog sier det som det stender her i Jesaja. Leite til Herren, medan han er å finne. Kalli å han til stund han er nær. Hinn godleise, slepper leisøyne, og hinn ørat viser hoksan søynen, og vende vid til Herren, så skal han miskone honom til god okkara, til han skal rujelig fyrtjeva. Tui hugsane munar er ikkje hugsan tykkara, og leie tykkara er ikkje leie mun, sier Herre. Tui vil sia det. Og så stenda vi er i. Så skal år mot vera som gonger ut av munnen, det skal ikkje komme tømt atter, men gjera det, og jeg vil, og hava etno at avrika det, jeg sender det til. Det er Guds år, det er det som kommer halta enn det. Og det kommer halta even om det er skrøv. Og det er det som er stevnet fram mot til å nå himmel. Ja. Takk, Jesus. Ja. Vi har alltid først bryr til å be, hvordan hever Herren rønst? Ja. Altså, utrolig godt. Utrolig. Ja, det må jeg si at han er vært vi og i ødlom. Og det er ikke langer så igjen, i 14 dager så igjen. Da har jeg 2 bønerevner, altså konkret bønerevner som er bærfyrig, altså. Nå er ikke alt lov bare andelig, det er en verslig ting, men god interesserer av i ødlom som vi tar oss og jeg gjør. Og ikke for lyd, og ikke for stort. Og jeg må si at ja, jeg var støtt inn i skjemmene da jeg fikk på en av bønersvær. Ja. Og hit har vi eisen finnes, bæg i bønerevnen. Og det var konkret ting som er bærfyrig, og som kanskje ikke er så godt å nevne ved navnet, men jeg må si at det så er god hvis vi røyner han, altså. Ja. Så er min erfaring, og jeg trykker til altså, til vittnene, eller til menneskene som vi omging og som nøyfrelst, til setter oss inn i Guds år, altså. Og til tog året så bokstavelig. Jeg kan minnes denne lille hending som man kanskje kan flenne etter det. At det stender at kvinnerne skulle ikke klea seg så vi har prøvd seg utvendige og så forskjellig. Det løser vi mitt annet. Da vi kom sammen, så var det året vi løser, og så får det knø av by. Og jeg kan minnes det, altså som vi kanskje flenne etter det, at jeg ikke synes at det er noe skreft, jeg har en øyrering eller noe, men jeg har øyreringer i øyren om det. Og jeg kan godt minnes bokstavlig, jeg tog der ord. Ja. Det er omgatt vi, altså, jeg vet ikke hvor, men altså, året var for kynne og såles, at vi skulle teka året for fullt. Ja. Ja.
Og jeg tror det gjør det okkon først og just nere. Det gav okkon en så gav barlast det der ja. Jeg vil komme kjenne året, vi er fortrolig vidt å prøve det. Og det rikker jeg. Det virker jeg. Ja. Takk, Jesus. Og det virker enda det nok 20 år at han har. Ja. Og så eisen jeg der her, at vi stod sammen, altså til tryggvandet, det var akkurat som en større familie. Kom en vi, så kom han inn i familien. Og vi stod sammen, vi samla oss, og vi bov. Jo god til vi rønste gauer med drokken. Til pura sikkert. Og jeg vil ikke være der for 8 år. Jeg vil ikke leve noe annet liv. Det er pura sikkert. Jeg elsker Jesus som frelste meg. Amen. Ja. Ja. Nå ønsker virkelig med min hjerte at opphøye han, altså. Det som kom fram for det her i Jakobshavn, det var i livet best dette. Ja. Ja. Kvart. Det var ikke bare Det det. var ikke bare. Nei. God kunne gjøre meg et inneholdsrykt liv. Ja. Det har vi funnet det av. Det er pura sikkert. Ta kommer innehald i livet, altså det som du tror innast inni, det blir fyllt opp. Ja. Så då är vi rukt. Det var rukt. Men det är bäst rätt. Det är Ja. fantastiskt. Jo, det är. Ta hetta liv i ända, ta börja det verkliga liv. Ja. Og ta i stå opp i svigerpappan kommer, ta han var deir. Ta var nøyfrelst, da. Og ta kan det minnas vi stå og piveron ut i sjukhusen. Og så kommer svigermor til meg og spyr meg om jeg ikke kunne si akkurat. Og skal pure ærlig, jeg følte meg virkelig luttla. Men samtidig så kjente jeg meg at jeg eier nekka. Ja. Og her er en anledning for alle familiene å si et godt år. Og jeg helt meg slett ikke doa nekka, men så kom et år til meg med stå, og til dette året som sier, jeg er oppreisningen og liv. Han som tror av meg skal leve om han så dør. Amen. Og god utleie et år 4 mer med stå og hjelpesleis. At her lå svigerpappen kommer, det var bare hilst. Han var færen ur hilstrun. Og det var som en åpenbaring for meg, mener stå. Han var ikke her mer, det var bare hilst. Og så lest kjemme god okken til hjelper, ta vi standa og halta vid, ikke doa og ikke kunne. Og så lest har vi oppleva. Han gav det til årene da, det var bruk for. Ja, det gjør det. Hva sier Jørgen Frans? Det er tvinn røynt eisen. Ja, altså, jeg må si at det er ikke fullt ondt det som gjør det seg fortalt her. Det er helt sikkert. Man vet nå. Og vi har opplevd negg fantastiske ting. Altså. Det er ikke god mynt med å som alltid er så størst for meg, et opplevelse vi hadde på negg år siden. Og jeg tykker at det er like aktuelt det. Det var en affær, og Gjørdes var byen om å komme nå til Klaksvíkar. Jeg mener bestemt at det var nok første fær, og det ble helt møter i Kristianskirken i Klaksvík. Og hun, onkel sier meg at det var første fær, nekka konefolk i Tås i Kristianskirken i Klaksvík. Og hun var byen om å vittne her nå, ja. Jeg ble ikke en vittnesbord. Men opptakten til at det var til at jeg har fast arbeid, va? Og for jeg kom nå til Klaksvík, da var det ikke nevnt som det. Da skulle man vi bragt. Jeg var ikke sammen, jeg hadde vært bragt av ferien. Vi skulle vi bil i rom. Og det var besværlig. Og så skulle man vi sundafergen i år. Men lukka mig at vi overveier det her, og så sier vi oss, jeg har planlagt disse vigentene, hei på vatt, og at jeg har planlagt at jeg skulle følge utrør.
få några fisk i boxarna. Så att man fick resten fisk och så hade vi bestämt oss för att ut och sätta en kalvalvin. Och men så kom det till året till mig. Så är fisk och rujtje och rattvisa. Så ska allt hit vara givet och komma fram. Ja. Och vi så tog vi det året fast och lika mycket att det kostar ju den där pengar för emot för urarbete med det. Och vi skulle lukka noe til klassvikar, og vi skulle betala billett, og jeg miste en halvan det. Og vi fører så, vi bestemmer så fører vi det. Og vi hadde drøntjene vi, og vi kørte så i kjøkken bygden og sørvei, og så kørte vi heim for forretningene. Jeg vet ikke hvor vi kørte vi, men det var en kone, stegget jeg okken, så sier vi okken at om vi skal ta en konflotten viser om. Nå, jeg får ikke så at det skulle vi gjøre. Så vi trodde at det var en konflikt vi skulle ha vi. Når slagsliga. Men da vi kom og jeg, så hittet vi det konfliktet. Nå er det at nå er hun finnes det som er kall, og hun skal hjelpe oss. Vi tror nå. Og det fantastiske var, det var at i konflikten var det lykkende ikke penger som det kostet i og kunne reise når, og vi mister arbeidsfortjenest. Det som mister for han det. Og vi får så til Klaksvik i Øtlengaven, og hadde en herlig møter i Norge. Og det som var nok så stortligt, har vi tak om atter. Kom atter sånne kvalitet. Så får vi nyan til okkara, gikk nyan til trappene, og da vi kommer inn mot uthorene. Standa två bäre påsar utanför. Och i ören påsarna här var fläck och rastefiskeri och hinna påsarna var kalvi. Amen. Det var akkurat det som jag planlagt. Ja. Jag skulle få ut brukande lejer det en till. Ta hej god lagt onkon hetta hjärsta. Men är onkon fortalt av fyra kvärt mina planer var. Men Gud har fortalt onklunda at han skulle gjøre det. Så jeg sier, Gud ikke en og hver. Amen. Gud fantastisk. Halleluja. Vi vet ikke hvor giv jeg den der det. Nei, vi aner det ikke. Han så konkret? Ja. Gud. Ja. Takk, Jesus. Halleluja. Ja. Kan man si det således at ta jeg velja til han og hånden, så jeg finner en arbeidsgivere som ikke tenker seg om alle har hatt. Ja. Alle må vi skifte. Minnes sikkert hva det jobb måtte asanna ta i han. Nei, hva Satan måtte asanna ta i han for å kanna jobb. Satan sier jo god, ja, men du har jo lagt en verger om han. Ja. Och allt som man eier. Ja, og allt som man eier, og hansara. Ja. Og allt som man eier, og etter tredje, så stender alla vi rundt om. Halleluja. Ja. Det är tryggt, ja. Det är fantastiskt. Ja, det är gott bojlat. Så han tog sig av ödlån till gravidskiften här, till vikskift. Ja. Men vi blev upplärt i åren om att vi skulle ha egna vi och hur det tryggvande hötte då. Jag minns det var vi förkynnelsen. Det var inte sånt det var det var mer smått ta. Man har inte så nek om händerna. Och jag kan gott minnas hur tar vi visst om onkor som manglar. Så tog vi dock samman. Och så hjälpte vi det. Ja. Och det var en fantastisk. Jag kan minnas en äldre med kom bäcka i påcha med. Men nu hade vi ölen folk byggvant. Det var en flott träck för mig. Jag var blä ung och han var en äldre med tryckvande med. Han bäcka i påcha chamar den ena dagen så säger han sentor skäv med mig att du god hej minns ju att jag var helt och rätt med en påse. Och tar det också kött oj. Nej. Jo. Men så det god människor och alla tøyna att vara uppmärksam på hver annan och hjälpa hver nör. Och det var en fantastisk upplevelse. Jag levde ju på det länge tog helt var så flott. Ja. Ja. Jag god i mynta något. Ja.
Men det talar jag inte till och om det här är avhängig av god. Ja. Jag hade att det var Thomas Jakobsen som säger det. Jag vet inte hur sambandet. Ja, never mind. Det var han som säger det, ja. Han tog sig om det här att man kan äta så läsa det att och häva är utvis. Är du sjuk så får du lakna, har du fått ju troplag så får du banka. Alltså och vet åt han att bank kvar skulle färra. Ja. Att det lukar som och så säger året sök Herren först. Det är hatta som kan vara troplagen tjåk och hvis du ikke skal gå opp og si ja, men vad är nu? Nej, men lukka til å si Herren først. Nettopp, ja. Og det er vi foreldrene, det er ganske baden vi er sjukt. Det er naturligt for at lakna, men hit borde vi naturligere. Lukka først å snakke vi Herren om det. Mhm. Eller man selv er sjukra. Ja. Så svart att ta. Yes. En Det troplagen blir oppsender, ja. stedet for bankan. Lukka til å si Herren først. Ja. Så det kan være han løst det. Ja. Han ikke har løst det. Han ikke krogen, han ikke har løst det troplagen. Ja. Halleluja. Så Cool. låt oss få det fram kveld til at det her vært ta med hatt reisen i det hvis du ikke hadde opplevd. Ja, nemlig. Det er bare borne kvann og sett alt da. Mhm. Så er det først god vite hva han sier. Halleluja. Så får du uppleva. Amen. Ja. Og så vil du dri nærmere henne. Ja, att älska mig. Amen. Badne som har samfunnet vid fjæren, eller morgenen vil dri nærmere, ja. Så setter jeg hesten økken. Det antallige omkvarve Tyko kom jo i den første tøyda, Gjørdes og Jørgen Frans, her vestre. Kan du fortelle oss om det? Jeg vet ikke akkurat at jeg vet ikke var så sterk i halvfjersene. Her må det være noen opplevelser til jeg har haft. Ja. Fantastisk upplevelse. Ja. Helt sikkert. Tror jag god gör det helt fantastisk ting i Sörberg. Jeg ser hva. Ja. Ja, alla i ödne. Ja. Ja. Ja, alla i ödne, ja. Ja. Till det sanna ut. Hvis vi takk serva blev veldig således at det mestes bygdene. Ja. Alltså, jag tycker att det var få hem som inte var berört. Ja. Hvordan? Otroliga få. Ja. Alltså, det har blivit möter. Alltså, påskastävnan blev 73, den första. Ja. Det var ett otroligt folk vi mötte upp. Helt otroligt. Börja gamla missionshusen och vi blev fullt på när och så att vi var nöjda till affär vid biovallen. Ja. Och hon blev full och biovallen blev full och dansesalen blev full. Så alltså det var helt revolutionärt alltså. Ja, så minnes det særlig at det første påskastävna at nekka som jeg minnes det otroliga vel til den første marscheringen vi høtt. Ja. Ja. Altså, vi arrangere alt dette der sammen vi Thomas Jol og Øron, brøren og systeren, ikke sant? Og jeg kan minnes det vi fikk troens bevis innom horna. Det var middag i en fransla bonchen. Og av baksyn jeg troens bevis stor iveskrift at det hadde haft en marsch i samband med en møter her Ja. i Norra. Og boilat av marschen og vi skylton i hånd og alt dette der. Og akkurat med jeg sitter vi blænon, altså jeg kjente virkelig godt hette gjerra vi. Så kommer Thomas Jol rennande inn. Så rett i blæg opp til han sier Thomas Jol, så lest færre vi det gjerra. Og han hikker etter boila, etter det som blænon. Ja, sier han. Og så lest blei det. Og ja, det ble lust. Og alt var på inn å komme vi og marsjere sjølvan om alt var i land. Det møtte fra ødlån ødne. Det var rævlig spenninger til at ånden har prøvet det før, og det er som helt og kanskje helt seg sinter baklens til at de visste ikke hvordan det for å fungere. Men altså, vi husker ikke om hvordan det for å fungere. Vi får det bare. Og de som spalte på gikk fremst, og så gikk vi under 18 år, og flagget var 8. Ja, og så sunker vi tjokken bygdene. Jeg skal aldri gløyme den der, for det første så var det så ringe vever om morgenene.
Men solen kom fram. Folk som lät sig ui, de tog frackarna under armen, alltså. Och så marscherar vi hem efter. Folk, de som inte var ute av vägen, de la ut och jag vinduren i alla min hem efter. Alltså det var en så fantastisk, jag negmar en vid tutto anas, vid jag har bort här kanske, för undera. Det var fantastiskt, det var som en ålasök där vi kom hemma av plänen i Sörvej. Då skulle stävnan sättas. Högne Paulsen skulle sätta henne hemma hemma i plänen. Det var simpelt han som ålasök av folk. Folk det tost i heim. Och så gärna toste det in i biohötterna och möte, alltså. Ja, det var otroligt. Nej, men det var 44. Tror jag 44. Ja. Minns du vad tycker okra korn och tycker sånt? Kristus är sväre som går vid. Okay. Kristus är sväre och det till hemsens stora ja, stor nej. Det var ett av timon. Ja. Det var det sånne, ja, jeg minns ikke akkurat kårene bant her og nu, men det var så ett. Ja. Vi sunko allt som vi kunde. Dotto synge hem etter og sanger. Ja. Det var en fantastisk låt. Marschen till väg fram av Kristus trus. Ja, så vad. Ja. Ja. Det var otroligt störst. Och människor blev frälst och i hopa det. Ja. Upplevde du att hem blev ombrött? Ja, simpelt henne alltså. Det var så otroligt. Jag glömmer inte att det var en natt när det var ringkör. Ta ringe telefonen, ta klockan 2-3 nattna. Ta det bläst i orden av dimmaletning. Nej, det blev. Ja. Öl Bräckman som ringte. För att han är fratt att det var kvart skett i var på någon av gärna ha och tillfälle. Så ser vi en på jag center så ska lycka till så vet du måste ju laska. Ja, och lottna. Ja. Klont 2 alltid. Så ska det. Ja. Och jo. Och lycka mycket att det kom en forsøg av det ble til ferien, og til flottast at forsøg er å se i noen føresken ble det stod holdt trusjaler frelstar i vaven om byggskiftet. Amen. Det tok alle forsøgene og bøylet av bygg. Det var samtaleevne. Holtrus. Svaler. Ett vikskift. Et byggskift. Och ta brett. Ja. Det är bara ett vikskift. Nej. Det var folk för rådlom för Jag ska se att det var i 11 år, han vet inte. Ja. Till det sanna ut. 11 år. Ja. Levde vi och just ner alltså. Och det var så intensivt att jag kan minnas att jag var inne i Kjømmersjålen den ena dagen alene. Det hade alltid nek folk. Och så plötsligt kom det till mig fär över till Nabekva. Och jag minns det tog fyrkla, jag brukar man fyrkla. Det var fyrkla i Amar och rann över till Nabekva som Trino. Och tar hon i telefonen. Så säger hon, till nu kommer Gjörtsaker in här. Du kan själv snacka med henne. Tar den kona som var synda nej. Hon visste att folk kom missionshusen till att möta honom. Ofta nian till lockon att han var. Det var bara till, alltså, det var inte några boj in, men det kom bara. Och tar den kona som yngst jag komma nian om kväldet att de mötte hon hattade sig själv. Och så blev frälst av kväldet. Ja. Och du blev kallad av Herren in där. Alltså, Gud säger inte mig bara att här är till Nabekva. Vi får bara. Ja. Och ta var hon i rören den där konan, alltså. Det stände fyra med själv och så. Alltså, god till vust man så nek så hur han är, alltså. Och hur människor är nej. Ta till söka hur han ger utvägar. För jag finner att, eller för att det skulle komma. Det är alltid evra så förfärligt störst. För han älskar människa. Ja. Tyck var vi i öronatchen. Ja. Ja. Vi var vi eisne. Sam og Thomas Jule var eisne vitlen at fyrskip en missionstur. Det vil si at det er mest spennende jeg vil vite til. Hva var det? Det var til ferien vi først til Sandier. Sandøyden. Ja. Det må jeg si at det var en fantastisk tur.
vi skulle arrangera det här och så vi måste leja fast och leja fast sovor och vi leja oss så där sköten som var vaktarskip Till det samma. till det samme. Men så satt vi alla så vi lustade där vid förra och så att skulle tecknas för affärer så. Jo, det var så nej, men jo, det tecknas och det tecknas 36 folk och det är helt vid med vältot. 60 folk kom så vi affärer så till att möta det. Så vi visste det här så jag sandöden hade fratt det var öjliga kallt antalliga. Och jo, så brann det avren och det var frutja kvällt och vi skulle mötas. Vi var i där kötna kom så här. Men kvärt var jo ikke det var til at jeg møtte 6,5 folk. Og 36 var teknas. Så nu stod vi i en større problem. Vi hadde bygget om losi for 60 folk. Så vi måtte ringe til skåpene fra der kjøttene og sida som var. Og der sa det jo, det var ingen trobladj, men trobladj var det at vi måtte sand, det var ikke kommende til skåpene. Så da vi kom sola, sand, da stod bussar for å kunne ta med oss. Og så får vi så alle skåpene, vi ble alle innlåsere i, det var ikke trobladj. Og det som var dagen etter, leia morgenen, så da skulle vi alle komme sammen leia morgenen, og så får vi at skipåkken, nu skulle det en ordentlig fjallgånga til. Vi skulle rundt Sandøyene, og vi bestemmer oss om fire, at vi skulle det skulle ikke et heim av Sandøyene som vi ikke hadde vært i og bjør alle møtt. Amen. Og vi fører vi skipåkken 2 og 3, og vi var i kvarjen hus og alle Sandøyene. Og møtten ble vi av medskolen. Og det må jeg si at det var en veldig opplevelse. Kommer sandingar. Her kom hus. Skolen ble smekkfull fra første kveld. Ja. Og da skjedde en det er nok det meste som jeg kan det skjedde av Sandøyden. Til vikskiftet kom omlag 50 mennesker vi. Amen. Det ble frelst møtte Jesus. Møtte Jesus. Ja. Amen. Så jeg må si at jeg mener tid der fram at jeg er almindelig glad for at jeg ble frelst ut av. Så man snakker om gauar argenger av fisk. Ja. Man snakker om argenger fra trusk og fjers. Jeg i rennen antallig fiskaslænt. Og det fra den argenger fra halvfjersen og udetter. Det var en gauar antallig argenger. Så du ganske yngst slopp i 84. ja, det er sikkert det. Men hva er det? Kunne du ikke oppleve det samme det? Amen. Vi har vært 5 år sur. Ja, skal vi kvære, i det mest så snakker vi med Anne, du er frisker fra kvart 41, 43, 88. Ja. Og hva skulle vi få ta seg om hva det hendte til kvart sorier? Ja. Hva er samband ved det til at det blir soringar? Altså, det var samband. Vi ble på en arbeidersore. Og vi gjort om å fære sor i et år. Ikke mer enn et år. Men altså, det ble til 5 år, eller halvt 7 år nesten, har vi vært vekk. Det var eller du skulle standa for i husbona? Ja. Føre? Ja. Så hvordan var noen til sorier, til tvører? Det er last i å teka? Nei, Ha? bestemt ikke. Men det var godt, det vet jeg. Ja, det var alltid bättre. Jag var ju en frans hemma. Ellers måtte jag vi en båt i lockor då. Ja. Och så får vi bäg. Så flott det. Ja. Och funnit en antal en fällskap. Ja, vi kände och till tryckvande fra tojene och sten och vi uppsökte det. Ja. Ja. Det gjort man är fällskap vet det. Det var verkligen gott att vara. Ja. Men det var tungt antligt. Det var det. Det har vært det, ja. Vi prøver å komme fram, vi prøver å vite hva vi finner nekka antlet. Ja.
prøver vi dock fram och jo, så enda det tog att vi får någon till rätt som missionshus någon att vara, ja. Men det har ikke nek folk. Men samma ger att vi blir så vår byen hava möter av och till eisne. Så vi kommer in i samband med detta folk, ja. Och det första årene var det i Frans, det var forferdelig tungligt. Ja, det så du kanskje en tjej, 20 mennesker. Ja. Ja. Men jeg vet ikke, man ber, og ja, man forstår ikke det der. Selv om man gjør det, onker fra onker øren gjør det og til det, så møtte bare som følgene opp. Så får jeg hva. Men så hände det. Men så plötsligt så begynte god att bevega sig alltså. Fantastiskt. Ja. Slapp man att sucha till ha. Vad hände? Alltså människor blir frälst, lika plötsligt nu alltså. Ja. Pör, ung pör. Ja. Flere pör. Ja. Och det gick spekla för sig men det hände alltså. Och det är här där. Ja. Och kväll samlas de i husamöt. Ja. Ja. Det som var 5, 6, 6 till är det 30. Ja. Och mot 30 alltså som kommer husamöte kan det vara. Okej. Ja. Stovnar fotlar som gamla då. Men jag har hört eisen att det blir en gå kon annan först nu måste sagt Landamörk. Ja. Först om mörk. Ja, det har haft dessa möten i efter Kristus, ja. Ja. Det var fantastiska gå Ja. möten. Ja. Virkeliga gå. Kvar öll, från öllum samkomna samlai. Ja. Det har vi givet resultat, alltså. Ja. Samma show och följt. Ja. Och ta sårt hänt och ung folk komma så bröts atmosfären nog, va? Ja, det kan stå attla. Det kan stå attla. Låsanker och Ja. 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 Tack Ja, ja. Jesus. Men Frans, du upplevde här att du kom ut för en skia. Ja. Det var 88. Det var i 95. 98. Ja. Du måste bröt ju sånt. Eller du bröt ju sånt. Ja, alltså jag tatt Att det var en stia. nej, jag stod arbete nyan för ingenjör och jag var avhalsen. Ja. Det var inte räckverk Och inte rätt Ja, att han för och jag trodde det var det. Och jag får inte längre man är av. Ja. Och jag fri fall på 4,5 meter. Och jag får attra hödden. Alltså attra vi hödden och fyra. Ja. Men jag tar sig till att man tar att han hade mig säga till att man kände till att han är god vär vi en. Ja. Tog att akrobater inte filmlägare men jag har klar att vänta mig 140 grader i luften. Och komma vänta rätt. Vi beinen om man efter. Och vi kom slatten ner då. Men man ser det här en öga på inne. Men jag har ett lite skamfull är i handen i armen det var det ena så som är. Men jag blev så ambulansen kom så efter mig och kort mig ner sjukhus och här låg jag några dagar. Jag finns inte blå mest men inte en skain. Och datt ner en gråtryck och jag var i en tunnar t-shirt men inte en rift så står. Heldur du det var enkla händer som var runt det? Ja. Det Enkla är vantje. 100% säker. Jesus. Tog att grådrikvan det var så mycket lostor och skyte och allt ner under här. Och det är det kvassa grådrik att ni då. Att det var kom från det till ofärdligt. Tog för lenti ut tog ställningen som är datten om man. Så bredde mig höd och hals och allt. Men på en underfulla måte så är jag klar att vänta mig. Och det var det bara själv. Det är ankor som är vänt där i luften. Amen. Halleluja. Ja, säkert. Pura säkert. Tycker du så färden utvörur och västratter till Sörbox? Ja. Kvärt upplever tycker dagliga som med Jesus. Här tycker också att jag får tälja nog för att tjävast. Ja, alltså det som jag kommer tankar om jag tog sig om det av möten så sånne kväll och det som jag tar fram att är god ta i han
kryper inn i en menneske, så brøyder han da ikke bare innvendig, men ikke utvendig. Og det som vi vittner om, at det er en av for noen arrangørene, eller noen arrangørene, da opplevde jeg at det her går så bøkstavlig at det skjer. Det var kveld vi søt i heimen sjokken, og ta benka på, ta kom 2 menn inn som var bajer beruseier, og teir god hei kattla den ene inn til halvsikkurs. Og vi tås av så sammen, og så sier han ved meg om vi ikke kunne fære inn i stoven av bajer og tås av sammen. Det var leie, så før vi bare inn i stoven, og han hei nekvi høtten. Og vi pratet av lunge sammen, og så sier vi, jeg sier, halvdelig bastig hva jeg sier, nå halvdelig vi skulle fære bia sammen, nå skulle jeg bia først. Hva sier du om det? Jo, det var leie, om vi kunne bia først. Jo, så sett vi lette vi kunne knæ, og så begynte vi det, så begynte jeg å bia for. Og jeg leie som hånden av han, og bare god, man grup inn i hans her liv, tror jeg at han var nei med oss. Og plutselig han reiser han seg opp, så sier, hva gjør du ved meg, sier han? Hva mener vi? Jo, det får noe ord mer. Ja, men altså, det er akkurat noe tid ord mer, og han ble så glad på med oss. Han ble fullstendig forvandlet, og han ble blenka edru og i 18 år. Amen. Og han kom ut av køsene, vi får bare ut av køsene, og han var fullstendig en annen person. Han er brøtt totalt utkjønt. Og det var fantastisk å sutja. Og tog vil si at God kan, ta god gruper inn i et liv, særlig hvis det er to som sitter hjemme der, som er befongte vi er stingene, vi er rostrekka. Ta god gruper inn, og du gjever honom løyve til å brøyta til løyv, så blir det fullkomlig brøyt. Og han vil gjøre til at det gamla vil tige vekk, og du vil gjørst, alt vil gjørst av nødjo. Du blir en nødjoskapninger. Og til det som vil anbefale en og kvann, til å vente seg til Jesus. Til han er den ene som kan brøyta til et løyv fullkomlig. Og det vil jeg takke Jesus for. Amen. Halleluja. Halleluja. Jeg halte at også skulle lete hatt av vært tøyden søste år, og vi får se vi gjør det. Hev du akkur som du ønsker å lute av i folk, kanskje en helsa, en avheta, og en grenta. Ja, altså, min avhetan er tann at hvem mennesker alla steg med å vente seg til Jesus, men det tog. Ja. Så det kommer en dag hver vi ikke kunne kanskje gjøre det. Og vi husker om her, året som sier at det husker om skaparatøynen, av ungdomsdøventøynen, åren der vondt og det er kom. Og vi husker om hvordan ofte det er ringt for eldre mennesker kanskje. Jeg har opplevd flere tilfeller hver eldre mennesker har. Jeg har vært sammen med dem hver jeg har vært nei, og jeg har finnet lov til å til å bli vidt dem beint og andre for inn i deien. En eldre mann var vi kattlet til, som er livet så 20 år så langt. Han er vært en sånn herre med oss, til en minne som jeg eisen i hever fra, jeg er inne i Øymar, altså med livet vi eisen. En herre med oss som var møter ødlån, og var negativ og herlig ved sine omgivelser. Døtteren kattlet jeg inn til den mannen, til papasøn, og be å komme bia for til han var blitt sjuker. Og vi skal aldri glemme at han dagen, vi bøde for henne, og så spurte vi om han ikke skulle bia selv. Nei, sier han dødde ikke bia. Så sier han medveren som var vimmer, ja, men så skulle vi hjelpe der, så skal jeg bia, og så teker du årene opp etter meg. Ja. Og flere tilfeller jeg var ut for sånn. Og så medveren tok trolige årene opp etter hvis nere mannen.
Og han ble herlig frelst, og hvordan jeg vet det? Det vet jeg av, tog jeg dagen etter, morgenen etter, da sa jeg, han får ha sjukhus morgen etter, og kona får iver om sanden her, og så han får iver om. Og så spurte jeg henne, settene, hvor hun får iver om sanden, hva hun får til. Jo, sier hun, medveren kommer for ha sjukhus i morgen, sier hun. Og han ber meg fære til ørender, iver til en avvisa kone, som han vært så herrer vi, at bia henne om fyregjev. Jesus. Ja. Og det sier meg bare til god til i løpet av natten for å vandle henne gamle mannen. Han kom av sjukhuset, og han døde, jeg vet ikke om det 1 eller 2 dager. Han ble frelst. Amen. Og tog revet om for okkom igjen vid livet, og akkurat la herren. Ja. Det han ikke sier noe svær. Nei. Det må en appell, altså. Til alle føringer. Det kan ikke være noe tøtninger mikler i appell. Nei. Det får hette og rattle. Og eit at åker innskje det så hjertelig for han som lortar. Men til lydig at mot hva færen innskje. Jeg slipper fra meg til løy ut noen, tag i håndene, dreier de opp, setter de klett. Ja. Kall han og du ikke gjør det for. Takk for tilbake. Takk at du vil være gestur i kveld. Hvis du har mulighet, så er du velkommen å være verande og bya samme vik. Men vi skal takke herren for bya og sikna tikk. Og tykker affær. Takk for Hjørtes og Jørgen Frans. Takk for bøtten og baden og bøtten tarra. Takk at dere trygg ut tøyne og sterke hånd. Og takk for det ondt du gjør det fær. Takk du kallet av henne. Kallet av han. Og kom inn i liv tarra. Kom inn i familie tarra. Takk for gå Jesus. At jeg kunne sanna til som og så mange. Tjøk noen og 1000 har opplevd at du trofast og feir. Du trofast. Du tann som du sier til vera. Du heldet til en lyfter. Takk for tans lustar og kvöld, og rett fra hånden ut til tøyen skal eisen oppleva det. Og gled jo til dine sterske henter, og takka deg for alt, feir. Lysa fri og sikning tøyene iver, gestur og gra, og i lustarner. Og i Jesu navn. Amen.